Andrew Thomas sin historiefilosofi forelesing om kristendom for uke 45. Da har vi kommet over til middelalderen, og det er umulig å studere middelalderen i Europa uten å forstå kristendommen. Og dermed skal jeg prøve å gi dere en veldig kort innføring i kristendommen, slik at vi alle vet vi er på samme sida. Vi alle vet hva som har et lignende utgangspunkt. Dere kan selvfølgelig bruke alt dere vet om kristendommen når dere skal studere i historiefilosofi. Så jeg skal bare prøve å gi dere en kanskje litt mer historisk innføring, og særlig med fokus på det som skjedde mellom Jesu tid og begynnelsen på middelalderen i 410. Og for å forstå kristendommen må vi også forstå gresk og romersk religion. Vi har snakket en del om Sokrates sin religion, og religionen i Sokrates sin tid var selvfølgelig preget av Homer. Homer var ikke født etter Augustin, sånn som noen av dere har sagt i prøven, men levde lenge før både Sokrates og Solon. Og det er Homers skrifter som gir oss, eller som ga informasjonen som de gamle greske tenkere brukte i sin religion. Han var autoriteten. Vi kan godt si at Homer var den greske bibelen, både for Platon og for Sokrates. Men det var også en fortelling, og som en fortelling så trengte den dramatiske karakterer, og det var mange karakterer i den fortellingen som ikke virka særlig guddommelige. Så de fortellingene holdt ikke vann for filosofi. Og det var ikke Sokrates som var den første. Vi snakket for lenge siden om at Xenofanes omtalte gudene som bare menneskers bilde av seg selv, men skrevet litt større. Anaxagoras, som på en måte var en lærer, i hvert fall en inspirasjon for Sokrates, han hadde blitt kastet ut av Aten i midt i 400-tallet med anklagen om at han var ateist. Med andre ord, filosofer hadde problemer med Homer, men samtidig, akkurat sånn som Sokrates, så prøvde de aller fleste å holde seg innenfor tradisjonen og få litt fornuft ut av ideene sine. Etter hvert så får vi Platons idé om en demiurg, som er den ene guden som ikke er lignende på de andre gudene, som skapte alt som er, i dialogen Timaeus. Og så har vi Aristoteles sin idé om at i og med at alt flyter, så, og ingenting flyter, men med mindre du får det til å flytte på seg, så må det ha vært noe på et eller annet tidspunkt som forårsaket det hele. Så Aristoteles hadde en filosofisk idé om Gud, men samtidig så kastet han aldri Homers ideer som sådan, det var bare en konflikt. Og den konflikten hadde man gjennom hele antikken. Og den konflikten prøvde man å løse ved å lese Homer med kreative måter. Og det begynte allerede Sokrates med, da han tok ut små ting fra Homer og prøver å få en dypsindig filosofisk innsikt fra det. Og den metaforiske lesningen av Homer, den fortsatte. Og når vi kommer til Jesu tid, så hadde den blitt ganske godt utviklet. Da er det Jesu inngang. Jesus, født litt grann før Kristus, ironisk nok, og levde i 30 år, og på det tidspunktet så begynner han på en reise rundt i Israel mellom Mesopotamia og kysten til Middelhavet, og der han samler flere disipler, antageligvis 12 var særlig viktige for å representere de 12 stammene av Israel. På mange måter prøver han å representere en ny Israel, eller den genuine Israel. Han var den sanne jøden. Og
På mange måter så kan vi dra paralleller til Sokrates. Jesus sa veldig mye, veldig mange samtaler med folk, veldig mange vanskelige spørsmål, enda flere fortellinger enn det Sokrates kom med. Hadde en del elever. Han var drept på grunn av både sin religion og sin politikk. Han gjorde lite motstand mot sin henrettelse. Og han hadde høye tanker om seg selv. Dere husker at Sokrates skulle gjerne syntes at den riktige dommen på ham var gratis middag i Athens beste restaurant. Jesus i sin foran retten skal også ha sagt at jeg er Messias, eller noe lignende. Evangeliene, og det er fire evangelier som den kristne kirken har anerkjent, og etter hvert så ble det veldig mange. De er ikke helt enige om hva han sa akkurat der og da. Et av de få stedene der evangeliene ikke ligner på hverandre i det hele tatt. Men en stor forskjell mellom Jesus og Sokrates er at Jesus var en landgutt. Han var en snekkersønn. Han var ikke født og oppvokst i en by, sånn som Sokrates. Han var overhodet ikke en født politiker. Og det var ingen som hadde forventet at noen fra hans familie ville gjøre det bra. Og det er fortellinger, og det er veldig landlige fortellinger om bønder, om reisende, om koner som mister ting i sitt lille hus, om veldig hverdagslige ting, heller en stor slott allegoriske fortellinger. Og han var absolutt religiøs heller enn rent filosofisk. Han var veldig interessert i å diskutere Gud, religiøse lover, religiøse praksiser, forskjeller mellom tradisjoner og det essensielle i religion. Ikke den største filosofen, kan man si. Selv om det absolutt er en filosofisk preg til noen av hans samtaler. Og det er i hvert fall på dette tidspunktet ganske vanskelig å gjøre et sånt rent skille mellom filosofi og teologi. Poenget er både Jesus og Sokrates prøver å redigere en religiøs tradisjon i møte med dens egen utvikling. Og samtidig så prøver de å holde seg tro. Og i hvert fall Jesus lykkes ikke. Dermed, i og med at han ikke klarte å holde seg tro, eller hans disipler ikke klarte å holde seg innenfor jødedommen særlig lenge, så har vi en ny religion. Om dette var Jesu vilje eller ikke, er fortsatt i strid. Men i hvert fall så ender vi opp med en ny religion i løpet av det første århundret etter Kristus. Så la oss se hva disiplene gjorde. Og så ser vi et kart med veldig mange viktige byer som vi kanskje kjenner igjen. Athena er her, Thessalonica er her. Thessalonica var den byen som på en måte holdt seg med Persia da de invaderte Hellas. Det var mange, altså vi kjenner igjen landskapet. Disse byene langs kysten var alle de store polisstatene fra antikken. Og det var også disse byene som Jesu disipler reiste til. Så selv om Jesus selv var en snekker, så ble kristendommen med en gang en byfenomen. Og dermed er veldig mange av Jesu fortellinger med en gang fullstendig fremmede for hans disipler. Hva har en som bor i Athens by med problemene å gjøre i Israels landskap om å leie land og så bli tatt til inntekt for en landeierens store renter? Det er ganske fremmed, i beste fall fremmed. I verste fall så er det fullstendig uforstående fordi de står på den andre siden. Så Jesus snakket med bønder imot sjefene til bøndene, men de tidlige kristne utenom Israel og Palestina, de var gjerne eierne. Så vi snakker om ganske rike mennesker som ble kristne etter hvert,
Antageligvis fordi kristendommen kom med en lignende problemstilling som de allerede slet med når det gjelder Homer. Veldig mye av dette er arbeidet til en veldig viktig person som heter Paulus. Paulus kom fra Tarsus, som dere ser på den høyre siden av Tyrkia der. Og han var en romersk borger. Han snakket og skrev på gresk, og det er i stor grad hans fortjeneste at kristendommen gikk fra å være en del av jødedommen til å være en romersk religion. Men Israel selv og Israel-Palestina selv er ideelt plassert for dette. Den er tett opp til Mesopotamia, så den har en viss østlig kultur og en veldig religiøs kultur. Men samtidig så er den ikke så langt fra de typiske sjøfartsbyene av Tyre og Sidon. Det er de byene som har vært utgangspunktet for sjøfartsreiser, helt fra lenge før Herodot sin tid. Og ikke minst den fønikanske imperiet tok utgangspunktet derfra. Og nettopp det at det var byene som ble fokuset for de tidlige misjonærene, så ser vi at kristendommen hadde politiske konsekvenser, selv om den ikke nødvendigvis hadde politiske ambisjoner. Og her må vi se en stor forskjell mellom kristendommen og islam. Kristendommen er først og fremst opptatt av hvordan være en god kirke, mens islam er først og fremst opptatt av hvordan være en god stat eller et godt samfunn. Og det er og det er den store slående forskjellen når du sammenligner det nye testamentet med Koranen, for eksempel. Og om det er noe, så kan vi godt si at det gamle testamentet, eller den hebraiske bibelen, ligner mer på Koranen på det tidspunktet, på den måten. Den er interessert i hvordan være en god stat. På mange måter så kan vi si at de er sekulære religionsskrifter, hvis det går an å si det. I hvert fall, som dere ser her, så har vi allerede en måte at kristendommen limer seg fast til det romerske imperiet. Og alle de viktige møtepunktene i det romerske imperiet, som allerede har etablert seg på Jesu tid, de får små kristne menigheter. Og etter hvert blir kirken organisert rundt disse byene. Kirken blir geografisk organisert rundt bispedømmer, og bispedømmer har tradisjonelt en romersk by i sentrum. Ok, hva gjør kristendommen med sin historie og filosofi? Hva gjør den med sin Gud? Vi har snakket om den filosofiske guden. Men både jødedommen og kristendommen har en historisk gud. En gud som har åpenbart seg i historien. Og i Jesu tid, sånn veldig samtidig kan vi si, som kristendommens oppvekst, uten at det nødvendigvis er noe påvirkning, hverken i den ene eller den andre retningen, så har vi en utvikling innenfor jødedommen. Den finner sted i Alexandria i Egypt, og særlig rundt en fyr som heter Filon, men det er også andre. Og de har allerede tatt en filosofisk tolkning av de jødiske skriftene. Det vil si, de gjør med de jødiske skriftene det samme som grekerne gjorde med Homer. Og der er det slik at den jødiske guden lignet mer og mer på den filosofiske guden, det vil si at man ikke kan si at den er rasende eller sjalu og morsomme, sånn som de gudene fra Homer. Men Gud ligner ikke mennesker i det hele tatt. Gud er Gud, og alt annet er Guds skapelse, og dermed radikalt annerledes. Når de også er bundet opp til en konkret historisk situasjon, eller vi kan godt si en geografisk situasjon for jødedommen, så er det et helt annet aspekt til det. Gud har åpenbart seg selv, spesielt i Israel og for kristne i Israels fremste sønn, nemlig Jesus. Og dermed kan vi ikke skille den filosofiske guden og den rituelle guden, fordi de skal være den samme.
Og dermed, selv om greske filosofer prøvde å holde disse to ideene sammen, altså den homerske gud sammen med den filosofiske guden, det var ikke så, altså de kunne holde dem i hver sin side av sin hjerne på en måte, mens jødiske tenkere og kristne tenkere, de måtte forene disse to forståelsene av Gud. Og for å gjøre dette, for å holde disse tingene sammen, så måtte man ha en viss type religiøs pedagogikk. Man trengte å bruke alle ritualene og alle de historiene som man hadde i tradisjon, men samtidig så hadde man ganske dypsindige filosofiske ideer om Guds transcendens, Guds utenomjordiske vesen å forholde seg til. Et av tiltakene var selvfølgelig ritualene, ved dåp og nattvær, og etter hvert synsbekjennelse, bryllup og gravferd, så ble alle kristne informert og opplært i kristen tenkning. Og etter hvert så ble det en veldig komplisert ting å forholde seg til. Man hadde skriftene, altså den kristne kirken skrev veldig fort noen klassiske skrifter som ble lest opp hver søndag. Altså først var det Paulus sine brev til de ulike bymenigheter, men etterhvert så ble det også både evangelier og noen mer prosaiske skrifter, sånn som Johannes' åpenbaring. Det sagt, de fleste av disse ble skrevet innenfor 120 år etter Kristus, kan vi si. Så ble det Nye Testamentet kjempefort oppfattet som litt klassete, og med en gang så måtte den bli brukt akkurat sånn som Homer. Den må tolkes. Den ble skrevet i litt provinsial gresk, og på litt provinsial gresk, og den ble skrevet med litt koselige historier, men langt ifra den filosofiske nivået som veldig mange greske kristne ønsket å operere. Man hadde dåp og katekisme, som var en periode av opplæring før folk kunne døpes, fordi selvfølgelig barnedåp, det kom ikke før i hvert fall 300-tallet etter Kristus. Og dermed var det voksne som skulle døpes, og de måtte opplæres. Og da fikk de ofte en ganske filosofisk opplæring. Vi har noen tekster som gjengir forelesninger som blir gitt til dåpskandidater, og de er mye mer avanserte av den gjennomsnittlige konfirmantforelesningen, hvis jeg skal si det selv. Så har vi et hierarki. Vi har som sagt de geografiske bispedømmene som gjenspeiler antikkens bystat-organisering. Og de som ledet hver bymenighet, de ble biskoper. Vi skal snakke om biskoper etter hvert, men la det stå her at biskoper, altså ordet betyr overvåkning, eller en overvåker. Samme ordet ble faktisk brukt av kyniske filosofer før kristendommen, og vi kan godt si at de tilsvarte de romerske guvernører og de romerske maktene utenfor Roma. De hadde ansvar for å undervise. De kunne vanligvis lese veldig godt. Ofte så etter hvert så ble de tatt fra det romerske aristokratiet. De måtte lede, og de måtte tale på vegne av kirken. Og de måtte, og etter hvert så hadde de en dommerfunksjon, det vil si at kristne kunne gå til biskoper for å få rettferdighet, i stedet for å gå til romerretten. Og så hadde man en gryende kunst. Vi har både dikt og bilder, og selvfølgelig salmer. Antagelig store deler av det Nye Testamentet siterer salmer. Vi kan spore opp at noen av disse tingene er salmer. Dette var kjempetidlig, og selvfølgelig, selv om vi ikke kan huske et helt brev fra en ganske teknisk filosofisk mann som Paulus, så kan du vanligvis huske Gud er Gud om alle mann er døde. Og det ble brukt for å popularisere
kristne tanker, fordi de ordene, selv om det er sanger og det er enkelt, de sangene som vi finner i Det nye testamentet, de representerer ganske kompliserte ideer. Det er kanskje naturlig at mange forskjellige mennesker hadde ulike ideer om hva man skulle gjøre med jøden fra Nazaret, og ikke alle meningene har overlevd. Vi kan si at i de første århundre var det mange blomstrende bevegelser, og vi ser spor til en del av dem i Det nye testamentet. Det var for eksempel de som trodde at Jesus bare var et menneske, og ikke guddommelig i det hele tatt. Det er kanskje overraskende. Det var de som mente derimot at han var såpass guddommelig at han bare virka menneskelig, og dermed slettes ikke ble født, drept eller reist igjen. Og andre syntes kristendommen skulle holde seg innenfor jødedommen, eller at hele jødedommen var bare en enorm tabbe som nå hadde endelig blitt rettet på. Det var filosofiske kristne, ekstatiske kristne, politiske kristne, skjulte kristne, rituelle kristne og simpelthen rare kristne. Og dermed var det grunn til å finne ut hva som var det sentrale, og særlig da kristendommen var ulovlig helt frem til 300-tallet, så måtte man kunne stole på sine samreligiøse. Vi måtte vite at vi driver med det samme. Og dette ble gjort i debatt og i forholdene mellom kirkene, og det var ingen enkel oppgave, og vi har veldig mange fortellinger om strid innenfor kirken. Det var særlig under forfølgelsene at kristne kritiserte hverandre, fordi de skulle veldig gjerne være den mest disiplinerte, den mest forfulgte. Og til slutt ble kristendommen både lovlig og anbefalt, og ved begynnelsen av 300-tallet så var det forbudt, men ved slutten av århundret så var det påbudt. Det vil si at kristendommen gikk fra å være ulovlig til at det ble ulovlig å ikke være kristen i løpet av bare 100 år. Og for at religionen skulle tjene som en samfunnsmessig lim, for at alle kunne be sammen for politiske ledere, ha de samme feriene, bruke de samme edene i offentlige prosedyrer, så kalte keiseren Konstantin inn til et kirkeråd i 325. Hovedproblemet var som sagt Jesus, og resultatet på rådet er trosbekjennelsen som fortsatt er i bruk i dag i de fleste kristne kirkene. Der står det et kort avsnitt om Gud, et enormt avsnitt om Jesus, som er sann Gud av sann Gud, lys av lys, og masse annet vakkert. Og den er både teoretisk og historisk. Og så har vi et veldig lite avsnitt om Den hellige ånd og alt annet som vi ikke har husket å ha med, og fordi Den hellige ånd var fortsatt en gryende idé på mange måter. Ideen om treenigheten, Gud, Fader, Sønn og Helligånd, den finner du ikke veldig eksplisitt i Bibelen. Så den kom de fram til først i 300-tallet. Eller strengt tatt i 100-tallet, men den ble først veldig anerkjent i 300-tallet. Og dermed sitter vi igjen ved begynnelsen av middelalderen med en kirke i krise. Den var aldri ment å være en politisk størrelse, men nå har den en romersk keiser som sponsor. Den har alltid hatt ganske stort spillerom, filosofisk og religiøst, men nå må den bindes opp til religiøs-politiske erklæringer. Den har alltid vært et resultat av flere kulturer, by og land, øst og vest, religiøst og filosofisk, men nå skal den legge grunnlaget for Europas mest usikre, turbulente og innflytelsesrike epoke. Det er ikke rart at de beste bispekandidatene prøvde å rømme.